Vi skal se på noe som kalles for Millikans oljedråpeforsøk. Og det er rundt 1911, altså litt over 100 år siden dette her. Og det han da gjorde, det var å ha to kondensatorplater på denne måten. Og den øverste plata var positiv, og den nederste negativ, slik at vi hadde da et elektrisk felt som står rett nedover sånn. Og da har vi lært at det stort sett er et homogent felt på denne måten. Så har vi da en oljedråpe, ekstremt forstørret, her sånn. Og denne oljedråpen kan da være negativt ladd. Man får til en sånn oljedråpe ved å blåse små dråper ifra sånn dusj. Det er sånn dusjflaske og så en ballong her, og når man klemmer sammen ballongen, så spruter det ut noen oljedråper sånn. Sånn dusjflaske. Og disse oljedråpene, det er olje i bånd her, de kan være svært små. Og da tenkte Millikan seg at det ville kanskje legge seg litt ladning, positiv eller negativ ladning, på disse små oljedråpene. Og da ville det jo her være en tyngdekraft, og så ville det være en elektrisk kraft. Når dette elektriske feltet nå går nedover, og denne oljedråpen er litt negativt ladd, så vil jo den gå mot feltet. Blir tiltrukket den positive plata og frastøtt den negative. Så her har vi da en sånn elektrisk kraft som i dette tilfellet går oppover. Og han finner da ut en del om denne oljedråpen. Han finner ut hva massen er for noe. Og det som er målet er liksom å finne hva er ladningen som ligger på denne oljedråpen. Og hvordan i all verden skal man finne massen på en slik oljedråpe? Og en måte, det er rett og slett å se hvor fort faller denne oljedråpen. Den er stort sett kuleformet, og da har man formler for hvor fort en slik dråpe skal falle. Og den er avhengig av radien og dermed massen. Så man finner altså massen ved å la de falle med konstant fart. De oppnår da toppfart i lufta som er her sånn, ganske fort. Så slik finner man massen. Så man finner altså massen ved fallforsøk, og da skrur man av det elektriske feltet her sånn. Slik at man ser hvor fort denne dråpen faller, og finner da massen. Og så tenker vi oss at vi har avstanden mellom platene. Denne avstanden D og spenningen mellom platene U. Og denne U, spenningen U, kan vi regulere ved å vri på et lite hjul. Så jeg har da skrevet at man kan regulere spenningen U ved å dreie på et hjul, så man sitter, eller kan i hvert fall sitte og så se på denne dråpen i et mikroskop, og så kan man da sitte med ene hånda på rattet og vri på det og forandre spenningen og dermed denne elektriske feltstyrken mellom platene her sånn. Alright, så vi har funnet massen M, og vi kan regulere U. Og så er poenget, vi setter på en spenning som er så stor at dråpen står stille. Så jeg har skrevet at vi setter på en spenning slik at dråpen står stille. Vi ser på en dråpe i mikroskopet. Så den verken faller eller går oppover, men står helt stille. Og da vet vi av Newtons første lov at da må Fe og G være like store. Så jeg har skrevet at Newtons første lov sier da at Fe er lik G. Da må kreftene som virker oppover og nedover være like store. Og kreftene som virker oppover, ja, det er jo lik E ganger Q.
Jeg bare tar en liten kladd her oppe. Vi har at elektrisk feltstyrke er lik kraften som virker på ladningen, deler på ladningen. Og det gjør at F er lik EQ. E ganger Q. Så vi tar den elektriske feltstyrken og ganger med Q. Og det må da være lik, og tyngdekraften er jo lik MG. Massen til ladningen ganger tyngdens akselerasjon. Men E, det er jo lik U over S, eller U over D. Så dette gjør at vi da videre kan slutte at U deler på D. Vi husker den, jeg bare skriver opp den for sikkerhets skyld, at vi har en formel fra tidligere, at feltstyrke er lik spenning deler på distanse. Og distansen var altså da avstand mellom platene. Så jeg erstatter 1 med U over D, og så ganger vi med Q, og da får vi MG. Og det betyr at da kan vi multiplisere med D og dele på U, så da får vi til slutt at denne Q'en er lik MG, og så kommer D opp, og så deler vi da på U. Og poenget er jo da, dette er ikke noe sånn formel vi flyr rundt og husker, denne lille utledningen, den tar vi hver gang. Poenget er, vi kan måle ladningen på denne oljedråpen. Så poenget er liksom ikke å måle massen, men poenget er å måle ladningen som ligger på denne oljedråpen. Og det var da Millikan merket seg at denne ladningen Q, den var alltid et helt tall multiplisert med en spesiell ladning. Så jeg har da skrevet at Millikan la merke til at ladningen Q på forskjellige oljedråper, han gjorde jo dette her mange ganger, det var et helt tall ganger et bestemt tall, nemlig 1,6 ganger 10 minus 19 kolomb. Så det kunne være for eksempel 5 ganger dette tallet, og 3 ganger dette tallet, eller minus 7 ganger dette tallet. Men det var alltid slik at det var et helt tall ganger dette her. Det kunne være positivt og kunne være negativt. Og dette gjorde han mange ganger, og han trakk da den konklusjonen at alle ladninger på gjenstander kommer som et helt multipl av dette, og at dette var en slags elementær ladning. Så jeg har skrevet at Millikan trakk da den konklusjonen at denne størrelsen her, 1,6 ganger 10 minus 19 kolomb, det er en slags elementær ladning. Alle gjenstander som har elektrisk ladning på seg har et helt multipl av dette. Så han var altså den som målte elementærladningen, og dette her var jo akkurat samtidig med at Rutherford og Niels Bohr kom med sine ting, så man slutter ganske snart at elektronet hadde minus elementærladningen, og når man da fant protonet noen år senere, så fikk man veldig fort klarhet i at protoner og elektroner hadde da var da elementærladningen. Protoner pluss elementærladningen og elektroner minus elementærladningen. Så det er da slik man fant elementærladningen i sin tid. Og da er det absolutt ikke nødvendig å fly rundt og huske den formelen her. Det er mer liksom selve hvordan vi utleder den som er det viktige, og hva som var resultatet av denne tankegangen. Og dette forsøket er såpass enkelt at det går an å ha det i skolesammenheng, men det er såpass innviklet å bruke det, og såpass dyrt at det er nesten like greit å gjøre et sånt forsøk som en elevøvelse med simulering. Og det er det vi sannsynligvis kommer til å gjøre da.